Ja. Vent oppi der. Ja. Den svingen der oppe. Ja. Han viste meg han med Yamaha, der så jeg at han tok helt yttersvingen. Mm. Og jeg har tatt den opp flere ganger, og du får en kjempefart ut. Ja, det var det jeg gjorde den ene gangen. Jeg holder på å ta deg igjen hver gang. Jeg holder på å ta deg igjen hver gang jeg ligger i fartet. Men du vet, den svingen der oppe. Ja. Der likte jeg når jeg kom sånn, og så inn i den samme. Ja, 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 ja. Det synes jeg var litt kult. Vi ser om vi får med oss sammen med Yamaha, eller skal vi ikke masse sammen hvis den ikke er her?
Thank you.
Ok, ok. Nei, men da kjører vi opp på barnebanen. Ja, ja, men det er helt klart det. Kommer du opp der bak deg der da? Der, opp der, ja. Den tømmerstokken der. Så avslutter vi da. Det er greit. Men Sigurd, kjør litt frem der, og så opp på den banen der borte. Det er lettere.